vet du hva? I dag skal vi faen meg lage en napolitansk pizza. Og for å gjøre det, deigen er veldig enkel. Det er bare, det er vel 4 ingredienser. Det er mel, vann, gjær og salt. That's it, ikke noe mer enn det. 210 gram mel, 155 gram vann, eller 1,55 deciliter. Her finnes det veldig fine sånne kalkulatorer på nettet som du bare kan bruke for å finne den rette forholdet ut ifra hvor stor pizza du skal lage. Dette blir en drøy 32 cm tynnbånda, nydelig greie. Gjær, jeg bruker bare en lite hjørne av en gjær, eller en sånn liten, ja, det kan dere se. Og så kjører vi litt salt, det er bare 4 gram, bare en litt stor klype. Så rører jeg gjæret ut i vannet, og så mel, salt, starte mikseren, vann og gjær oppi, og kjøre ut. Da kjører vi på. Sånn, skal vi se om vi får den ut. Og den er seig, ser vi. Oi, knapp. Det ser ikke ut som så mye nå, men det blir jo... Det vokser litt, men det skal bare bli en pizza også. Sånn. Og det vi ser nå er at nå er den så seig at jeg ikke kan ta inn, så da lager jeg litt våte hender. Bare sånn at jeg får lagt den midt oppi her uten at den henger fast i hendene mine. Sånn. Vasker jeg meg igjen. Og så lar vi den stå nå i 3 kvarter i lun temperatur. Jeg pleier å ta litt Gladpack over, holdt jeg på å si. Før i gamle det heter Gladpack, var det ikke det? Sånn, og så pleier jeg å stikke et høl inn. Sånn. Sett den i lun sted, 3 kvarter. Og så skal jeg vise dere hva vi skal gjøre. Bare spole i 3 kvarter. Så tar jeg deigen og slår den for å strekke glutene. Jeg skal vise hvordan jeg gjør det. Men jeg er nødt til å bruke vann, for den er så seig, så jeg kan ikke ta inn. Jeg vil ikke ha mer mel inn. Jeg vil ha så lite mel som mulig, egentlig. Og så bruker jeg mye mel når jeg baker den ut etterpå. Men vi begynner med deigen, som nå har blitt noe større. Så jeg pleier å kjøre 3 kvarter. Slå den ut, 3 kvarter. Slå den ut, 3 kvarter. Det holder. Sånn, tar jeg en slikkepott, dypper den i vann, hendene litt i vann, sånn, og så tar vi ut den her. Og den er seig nå, men den blir mindre og mindre seig, selv om vi faktisk får mer og mer vann inn, fordi jeg driver og dypper her i vann hele tiden, etter hvert som tiden går. Skal vi se om jeg klarer å illustrere dette her med kamera og alt. Skal vi se. Litt vann på hendene. Sånn, ikke så mye der. Skal vi se om vi ser den, det gjør vi. Så tar jeg tak inn med slikkepotten og handa mi, og så slenger jeg den bortover bordet. Rører den sammen igjen.
Sånn, og når det har gjort noen ganger, ruller jeg den sammen og legger den opp igjen. Sånn. Opp på hendene. Og så oppi her. Sånn, så vasker jeg på hendene. På med aluminiumsfolien, nei, plastfolien. Og til heving igjen. 3 kvarter til. Og så gjør jeg det noen runder. Det trenger vi selvfølgelig ikke stå og se på alle de rundene, men jeg gjør det egentlig så mye tid jeg har. Så neste gang vi kommer tilbake nå, da skal vi begynne å lage pizzaen. Nei, det skal vi ikke, for før vi gjør det, så skal vi lage pizzasausen. Det gjør vi nå. Yes. Da skal jeg bare få den ut på badet. Som jeg pleier å ha ting når jeg hever det, for der er det litt varmt og godt. Bruker bare den samme som jeg brukte i sted. Og det her er jo da... Og det her er jo kjempeenkelt det her også. Det er det som er så fint med det. Det tar litt tid å lage den, men den er kjempelett å lage. Så, det vi begynner med, i sausen, eller i pizzasausen, ja, pizzasausen, så bruker jeg pulpa, mutti synes jeg er best, oregano, bittelitt hvitløk, salt og pepper. That's it. Ikke noe mer, ikke noe mindre. Enkelt og greit. Supert. Så vil jeg bare kommentere en ting. På den forrige videoen, hvis du går tilbake på den forrige videoen og leser, så er det en som heter Brutal, med stor L, som prøver å hjelpe meg med at jeg skal ha en porselensstav når jeg drar opp eggen på kniven min. Jeg tenkte ikke over det selv når jeg svarte Brutal, men jeg setter veldig pris på det. Men den her, det er en porselensstav. Det er bare det at jeg har ikke vasket den på en stund, så det ligger stål inn. Ja, så da vet vi det. Da har jeg riktig utstyr. Det var bra. Men skal vi gjøre det her ordentlig, da skal vi prøve å gjøre det ordentlig. Vet du hva? La meg starte med å vaske den her så den blir ren. Skal vi se. Så det jeg pleier å gjøre når jeg skal sette opp eggen ordentlig. Første vi kan snakke om er at en sånn stav, enten er i stål eller i porselen, er ikke til å slipe kniven din. Den gjør ingenting med sliping av kniv. Det den i utgangspunktet gjør er at den tar eggen og retter den opp, så ikke den når du bruker kniven så bøyer eggen seg på forskjellige steder. Og jo mer du bruker den, jo mer bøyer den seg, til slutt så knekker eggen. Men det er det du bruker den staven her til, er å rette opp den. Jeg plasserer den ned. Vanskelig å vise her, men vi prøver. Bruker jeg toppen av den her til å sette vinkelen. Og så drar jeg den bare ned. Annenhver side. Og hvis man gjør det her før man bruker kniven hver gang man bruker den, det hender jeg gjør det flere ganger mens jeg lager mat, så holder det seg skarpt betraktelig mye lenger. Men vi tar ett videre. Et hvitløksfedd. Her, vet du hva? Jeg vil faktisk ikke skjære. Jeg vil bruke... Jeg vil bruke raspa i stedet her, jeg. Her skal jeg ha det oppi sausen, liksom. Har du noen som har kjøpt den greia her, da? På eBay, er det noen som har fått prøvd den? Funker det? Er det andre som er fornøyd, eller er det bare jeg som er sånn fascinert av dette her? Sånn. En boks med pulpa. Tomater, altså. Sånn. Hvitløken. Sånn. Salt, ikke for mye salt, for deigen er litt salt, og saltpølsa er salt.
Jeg tenker meg en klype er maks. Oregano. Jeg måler aldri opp, altså jeg pleier å ta, skal du ha oregano i? Ja, hvor mye da? Ja. Sånn. Og ikke mye pepper. Par, 3, 4, 5, 6, 7 kvern, litt pepper, en liten klype. Og så er det bare å begynne å røre. Sånn. Ta litt plastfolie over. Sånn. Ja, så går jo ikke en gang uten at det er noe jeg glemmer å si da. Det er jo helt sikkert. Det vi også skal selvfølgelig ha er basilikum. Det skal vi ha oppå pizzaen. Så vi har en sånn fersk basilikumurte også, så det trenger vi også. Da er det bare å vente igjen på deigen. Så la jeg det her stå. Og så begynner vi med deigen. Nå har jeg slått på ovnen på 250, eller egentlig så høyt du får ovnen din, så varmt du får det. Jeg har en egen pizzafunksjon på ovnen som er veldig fin. I tillegg så har jeg stein inne i ovnen, som vi skal legge deigen på for å få god undervarme. Så det står inne nå, det pleier å stå på en times tid før jeg bruker det. Eller før jeg setter inn pizzaen. Det eneste vi trenger nå, det er jo da en eller annen form for saltpølse. Jeg har blitt veldig glad i Siciliana. Siciliana har jeg blitt veldig glad i. Den bruker jeg mye, og så bruker jeg Parmigiano Reggiano, som er en fin ost. Jeg må ha noe rivjern. Vi trenger en rivjern. Og hvor mye av ost er jo da ingen som vet. Masse. Men ikke så alt for masse. Skal vi se, jeg har jo med, herregud. Jeg greier liksom aldri å få med meg alt, liksom. Hvor er den da? Der. Og så bruker jeg en mozzarella, en sånn fersken. Det er ikke buffalo-varianten, for den får jeg ikke i nærheten her, så den er vel laget på kumelk, regner jeg med. Sånn, vi river litt ost først på den fine siden. Noe sånt. Mange gram av hele den her. Nei, det vil ikke skrive på det. Det er hemmelig. 150 gram, så brukte jeg 50 gram kanskje. 50 gram, noe sånt. Sånn. Sånn. Da er vi klare. Da trenger vi bare deigen. Sette bort det her, og så gjør vi oss bare klare. Skal vi se. Deigen. Og nå, derimot, nå trenger jeg mel på den. Og nå er det ikke så farlig om jeg tar litt godt med mel på den, for jeg har ikke tenkt å bake det inn. Mel på den. Så får vi den ut. Nå skal ikke deigen eltes noe mer. Nå skal jeg bare spre ut. Pass på at ikke den er for seg. Prøve å få den litt sånn, så den blir sånn jevn og rund før jeg begynner å bruke den. Og her du kan heve det her så lenge du vil, altså. Sånn, en ordentlig fin ball. Og nå er den myk og fin, altså. Så presser jeg den bare ut. Prøver å få den så rund som mulig. Og her pleier jeg å bli steikeforbanna, for det er ikke alltid jeg får den sånn jeg har lyst til å ha den. Og da blir kona mi steikeforbanna tilbake. Og så bare banner vi litt i fellesskap. Sånn. Der er vi cirka der vi skal være. Og så tar vi ut den jævlig varme. Nå må jeg bare gjøre meg klar først. Så skal liksom bare alt oppå mens det er varmt. Jeg pleier ikke lage pizzaen her og legge den på. Jeg pleier å legge den på og lage pizzaen oppå. Og inn med alt sammen.
Yes. Da begynner vi å få på deigen, og det er selvfølgelig et helvete det også, for det hender jo den sprekker. Au. Skal ha i kamera. Og som du ser så har jeg bommet med osten før. Det får du bare ikke av den steinen igjen, det blir bare... Ja, her river jeg bare opp og putter litt rundt omkring. Herregud. Sånn. Vask meg. Sånn vi har saltpølse på. Eller, ja det er vel det. Blir det igjen til sjefen nå. Ja. Og stål trenger vi da basilikum. Da bruker jeg bare en sånn en. Og de skal hele på. Og så er det en sånn, alle sier liksom, jeg kan ikke legge på det først, for da blir den så stekt. Men det jeg gjør nå, det er at nå legger jeg på de her, steker den, og så legger jeg nye ferske oppå. Da får du best of both worlds. Inn med den igjen. Og nå går det fort, bare så vi er klar over det. Og det jeg alltid gjør nå, er å la den få lov til å stå litt grann alene og hvile seg, så ikke den er så veldig flytende oppå. Legger den på fatet, eller på fjøla, skjærer den i 3, det er lett. Og så tar vi det derfra. Og hvis dere har sånn pizzastein, sett den for all del inn i den varme ovnen som kjøler seg ned, så den er med ned så ikke den sprekker og går i stykker. Åh, de er helt sprøde, de basilikumene. Ikke vann i munnen. Og den er faktisk omtrent samme temperatur som det er på overflata av sola. Nå begynner den å sette seg. Greier vente da. Hente tallerken her da, det kan jeg høre så lenge. Og da er det vel bare en ting å si. Da gleder jeg meg! Sånn, da er det bare å komme.